Naja. Okay. Hvorfor ligger den krokodilla i vann egentlig? For det, hvis ikke, så blir det bitte liten og dør. Ser opp liten mun. Vent litt, jeg må snusse den inn. Ok. Ja, Siri! Hvem er du? Eller, hvem er du, heter du vel? Jeg hadde noe med venner å gjøre. Ja. Best friend tag. Ja. Cool story, bro. Yes. Så det skal vi gjøre i dag. Are you ready? Ja. Yeah. Ok. Hvor og når møttes vi? Det var en sommerdag i... Nei, det var det ikke. Nei. Det var på høsten. Sikkert. Det var på Betel. Det var på Betel. Ja. Altså en sånn... Pinsemenighet, da. Ja. Ja. Her på Lekkenes. Ja. Yeah. Ja. Der, jeg husker også Siri hadde en kul genser på seg. Det var ikke min. Nei. Jeg husker du hadde den på deg i hvert fall. Mm. Årstall. 2007. 2006, så vi har 10-årsjubileum i år. Ja, ok. Og så skal vi beskrive hverandre med ett ord. Du begynner. Irriterende. Ok. Mm. Right back at you. Copycat. Nei, ok. Jeg vet ikke. Kanskje premenstruell. Jeg? Nei, jeg. Ja, du. Ja. Ja. PMS. Mm-hmm. Men... Altså... Andre tror det, kanskje. Men ikke jeg. For jeg kjenner det så godt, så jeg... Altså, jeg er bare sur, liksom. Nei, du ikke... Altså, jeg synes ikke du er sur. For det er den du er. Hva? Neida. Jeg kan jo si... Jeg heter Siri, by the way. Ja. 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 Siri. Ja. Nei, altså... hvis jeg skal beskrive deg til andre, så blir det PMS. Men... for meg selv... chill. Yeah. Yeah. Hva er det som irriterer deg over den andre personen? Pusten din! Ja. Ja, jeg pustet ganske tungt. Men du hørte det i går kveld? Ja. Ja. Men det er fordi at... Faen så irriterende! Men jeg satt faktisk og ventet på at du skulle nevne noe. Ja, jeg kan nevne noe annet. Ja. Smattinga di. Når du absolutt skal sette... Sånn her og der, og lage sånne lyder, så går... Nei. Jo, og måten hvis jeg gjør et liten tegn, som i går... Når du... Når jeg tok Playstation-spaken, og det ledning var... Altså, latterkrampe en halvtime. Er det irriterende? Nei, men det er irriterende som jeg føler meg så jævlig mye dummere enn hva jeg egentlig er. Ja. Ja, og der skjer det jo sånn hver gang du er her. Ja. Det er alltid opp med at vi har den latterkrampe på sånn cirka 30 minutter. Ja. Ja. Hva som irriterer meg med deg? Ingenting. Jo da, det er noe. Hvis du sitter på telefonen din og jeg snakker til deg, du bare, Ja. Her er hva du sa for noe. Det er ganske irriterende. Men det gjelder ikke bare deg. Det gjelder alle. Nemlig, men nå er det jo kaos. Ja. Ja. Men også deg. ja. Når jeg ligger her, og hun har 40 alarmer på, og hun har ingen av de. Og når jeg vekker henne, så blir hun fettesur. Jeg vet ikke hva du prater om. Ja, det kan være noe sånn generelt som gjelder begge to, egentlig. Og det er hvis vi skal lage mat. Vi kan aldri ut hva vi skal gjøre. Nei.
Eller når vi skal velge film. Ja. Ja. Det er irriterende. Ja. Men, ok, hvor var jeg 22. juli 2011? Du var i Østerrike? Nei. Men du var på tur en plass? Ja. Du var i London? Nei. Du var på reisefot? Ja. Og du var ikke i London? Nei, for da var Martin her. Ja. Martin! Martin er da sønnen hennes. Kan du gi meg et hint? Går det an? Jeg var på ferie. Ja. Men du var jo med mor din og far din. Jeg var på tur hjem. Du var jo med mor din og far din? Ja. Ja. Dere var ikke i Syden? Nei. Nei. Og ikke i Østerrike? Nei. Østerrike får vi til etter London. Ja. Så det var litt rart. Ja. Var det i Norge igjen? Nei. Jo! Var du med på rockekonsert med mor din og din? Ja. Ja, for du var barnevakt. Men hvor? Ja, hvor? Barnevakt. Nå snakket du om i fjor. Åja, ok. Ja. Glem det. Ok, du var med din på Syden Rock? Nei. Hvor har de vært henne? Overalt. Ja. Og det er ikke i England? Nei. Og det er ikke i Sverige? Jo. Men det var ikke Sweden Rock? Nei. Ja, jeg vet da faen hva de heter. Det var litt Sverige. Du skulle egentlig bare sa Sverige? Ja. Ok, ferdig med den saken. Hvordan årstall fikk jeg lappen? 2000 og... 13. Nope. 12. Ja. Når vi var på sertifikat, hvorfor fikk jeg det så sent? Fordi at du strøk 3 ganger. Jeg strøk bare 2 ganger. Men... Og jeg fikk tilbakebetalt de 2 ganger, for han hadde ikke brillene på så sent sånn. Ok. Hva var det du sa igjen? Hvorfor du fikk det så sent? Ja. Fordi at du hadde han Martin? Nei. Du var ikke interessert i det? Ja! Ah! Hvor er fødselsmerket mitt? På ryggen. Hvor på ryggen? Damn! Nedre rygg. Hvordan sier jeg? Kors rygg. Altså, høyre eller venstre? Høyre. Ja. Faktisk. Hvor er mitt? På ræva? Nei. I hodebunnen? Nei. På armen? Nei. På foten? Nei. På magen? Siden? Ja. Ja? Siden. Hvordan siden? Venstre. Nei. Høyre? Ja. Akkurat sånn var det som ikke veldig mellom. Sånn rett her. På de beina, altså. Ja. Hvordan dato har jeg bursdag? Helvete! 16. april. Hvordan årstall? 1994. Ja. Dino? Ja. Hva tid er det bursdag? 25. oktober 1991. Hvem er favorittmennesket mitt? Han far din. Nei. Det er noen i familien. Ja. Og hun mor. Ja. Åja, mor eller han far? Nei, hun mor. Hun mor. Ja, hun mor. Hvor gammel var jeg når jeg ble tante for første gang? Hvor gammel er nå, Trian? I don't say. 13 nope. År siden. Nope. 14. 12. 11. Yes. Hun er 11. Hva er det første jeg gjør når jeg kommer hjem? Tar han i buksa. Søv jeg med døra åpen, eller igjen, når jeg er hjemme? Åpen. Yes. Når jeg er kjempesint, hva folk må gjøre da? Hold kjapt. Ikke spør om du er sur i hvert fall. Ok, hva folk må gjøre? De må lage mat og ta med cola. True. Ja. Var det det du var ute etter? Ja, det var disco i kjeft, men da hadde du jo coveret. Ja. Hva er favorittsjangeren min når det kommer til film? Hva er det jeg helst ser på? Komedie. Nope. Romanse.
Ja. Eller drama. Drama går jo under, ja. Begge. Ja. Hva skulle ungen min hete det som, hvis det ble jente? Åh. Oh. Marte. Mhm. Mellom navn. Åh, oh, det er bestemor din. Jeg vet ikke. Nå er ikke bestemor. Han farfar. Martin Emil. Ja. Marte. Emilie. Ja. Yes. Nå hjelper jeg deg. Ja. Hvordan farger har du på øynene? Grønn. Ok, hva er det ultimate jeg liker å ete? Altså det beste du får. Ja. Det kan være hva som helst. Nei. Burger og så grillgun. Nei. Sjokolade? Ja! Herregud! Hva er passordet på telefonen min? Det kan jeg jo ikke si høyt. Jo. Jeg vet ikke. Alle vet det. Jeg hadde passordet i... 2222. Nei. En dato. Nei. Det er veldig enkelt. Alle bare... vet passordet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nei. Hva begynner det med? 1. Ja. Hva er favorittfilmen min? Det er garantert ikke en film vi har sett i dag. Ok. Ja da. Kanskje? Taken. Nei. Nei. Er det i denne sjangeren? Nei. Drama. Jeg har ikke peiling på sjangre. Ok. Det er en film jeg ikke ser det. Er det flere filmer av den? Ja. Ikke flere filmer. Ja. Hvor gammel var jeg når jeg begynte å snus? 12. Nei. 13. 14? Mhm. Mm. Hvor gammel var jeg når jeg begynte å snus? 16. Nei. 18. Nei. Minner? Ja. 15. Nei. 14. Nei. Ikke 13. Nei. 17. Jeg sa jo det! Nei, men du hoppet over der etter 18! Lol. Okay. Når jeg hadde hold i leppa og i nesa, ja. Hvordan sier jeg det? Du får en sjanse. Høyre? Ja. Hva er jeg mest redd for? Sånn i hele verden. Mhm. Så er det snakk om noe dyr. Nei. Nei. At han... Martin ikke er her. Oi, det har jeg faktisk ikke tenkt på. Ok, da var det ikke deg. Oi, fuck. Det skulle jo være deg. Er det, altså, det er ikke noen som dør? Nei. Nei. Åh, det kan være hva som helst. At huset brenner. Nei. At du dør. Nei. Nei, jeg bryr meg ikke så mye. Vet du, jeg vet ikke. Åh, try. Try harder. Try harder. Mm. Jeg tror du nesten må gi meg noe hint på den her, for det har ikke jeg hørt. Jo, det har du. Telefonsalg. Men det er ikke edderkoppa. Nei. Krasje i bilulykka.
Hei. Ja, det er jeg. Bank i bordet. Ja, du må gi meg noe hint. Jeg kan ikke. Ja, nei, candy. Fuck. Er det sånn her dønning her? Nei. Er det salt? Ja. Dunder salt. Nei. Neste bokstav er U. Den er større enn det. Det er jo potetgull, det er ikke godteri. Nå sa jeg alt som er godt. Nei, du sa godteri. Ja. Superchips. Det er potetgull. Det er still godteri. Nei. Jo. Nei. Jo. Nei. Jeg er ikke enig. Ja. Det er godt. Men det var i hvert fall rett. Hva er det verste jeg har gjort? Det verste du har gjort, sånn jeg føler. Hvor gammel var du når det her skjedde? Det vet jeg ikke. Knene mine ser skikkelig stygg ut. Hva er det verste du har gjort? Ja. Det kan være mye, det. Mot deg, altså. Mot meg? Ja. Har du et konkret svar på det her? Ja. Jeg vet ikke hva du har gjort mot meg som var verst. Ok. Er det lenge siden? Ja. Hvor lenge siden? Veldig. Du flyttet ifra meg. How did you know? Sier du, så flyttet jeg ifra meg. Altså, hvor gammel var vi? Hva tid var det vi fant ut at vi var kjent for 10 år siden? Ja. Så sikkert for 9,5 år siden. Ja, for det husker jeg. Ja, det burde du huske. Det var det verste jeg har gjort mot deg. Har jeg sagt det selv? Ja. What? Jeg fant det i dagbok. Nei, selv! Nei, vet du, jeg vet ikke. Gi meg et hint. Det var ikke så ille. Nei, det regnet jeg med. 9,5 år siden. Var jeg. Hvor gammel var jeg? Nei, jeg har gjort det flere ganger. Hva er det da? Ok. Ja. Hva tid var siste gangen? Ja, nå har jeg bodd hjemme.
Du fant det i en dagbok som du har skrevet? Nei, det var noen andre som hadde skrevet. Jo, men da. Du sa sikkert at jeg hadde sikkert spurt om å få ligge hos deg. Og så har du sagt nei, mamma, for meg. Ja. Hvem har ikke gjort det? Har jeg sagt at jeg var det verste? Ja, det har du. Det sto i dagboka mi. Sær? Ja. Hva faen? Ok. Du var dritsur for det var der vi brukte igjen mot en gang. Åh, ja. Ja, nei, det kan jeg ikke huske.